Her er testen om elektrisk spenning, test nummer 3. Spørsmål 1. Hva er det spenningen i en elektrisk krets gjør? Den bestemmer hvor mange elektroner som beveger seg i kretsen. Den trekker elektronene gjennom kretsen og samler opp. Det som er riktig her er at den trekker elektronene gjennom kretsen. Så spenningen er den kraften som driver elektronene gjennom kretsen. Neste. Hva vil skje hvis spenningen i kretsen forsvinner? Det riktige er at da slutter strømmen å gå. Neste. Hva er det som er spenningskilden i en likestrømskrets? Spenningskilde er jo batteriet. Det er der elektronene kommer fra, og det er også batteriet som har den kraften som driver elektronene gjennom kretsen. Hvilken pol på batteriet har overskudd av elektroner? Elektronene er jo minus, og på minuspolen på batteriet så er det overskudd av elektroner. Spørsmål 5. Når det går strøm i en likestrømskrets, beveger elektronene seg fra minuspolen på batteriet til plusspolen. Elektronene beveger seg fra minuspolen gjennom strømkretsen tilbake til plusspolen. Strømmen, den beveger seg fra plusspolen til minuspolen, men elektronene fra minus til pluss. Spørsmål 6. Her skal man velge riktig ord fra nedtrekksboksen. Jeg leser gjennom, og så fyller jeg ut ordene etter hvert. Batteriet er en spenningskilde som skyver elektroner gjennom strømkretsen. Batteriet er en slags pumpe. Litt vanskelig å se det her. Pumpe som hele tiden leverer elektroner fra minuspolen på batteriet til strømkretsen. Elektronene som kommer fra kretsen tilbake til batteriet samles opp på plusspolen. Når det ikke lenger er overskudd av elektroner på minuspolen, slutter batteriet å virke. Vi sier at batteriet er utladet. Jeg leser gjennom riktige svaret her. Til slutt. Batteriet er en spenningskilde som skyver elektronene gjennom strømkretsen. Batteriet er en slags pumpe som hele tiden leverer elektroner fra minuspolen på batteriet til strømkretsen. Elektronene som kommer fra kretsen tilbake til batteriet samles opp på plusspolen. Når det ikke lenger er overskudd av elektroner på minuspolen, slutter batteriet å virke. Vi sier at batteriet er utladet. Så batteriet er det vi kaller for en kjemisk pumpe. Så hvis vi sammenligner elektronene med vann, så kan vi si at det er for mye vann på minuspolen, altså overskudd av elektroner, og for lite vann, eller underskudd av elektroner, på plusspolen. Så det batteriet gjør, det er å pumpe elektronene fra minuspolen, gjennom kretsen, og tilbake til plusspolen. Og når elektronene kommer til plusspolen, så samles de opp der. Så etter hvert som batteriet blir brukt, så vil det bli færre og færre elektroner i overskudd på minuspolen, og det vil komme flere og flere elektroner til plusspolen. Og til slutt
når det ikke lenger overskudd av elektroner på minuspolen. Da slutter batteriet å virke. Det kan sammenlignes på en måte med at vannstanden i batteriet blitt lik på begge sider. Så mengden elektroner lik på plusspolen og på minuspolen. Neste spørsmål. Spørsmål 7. Litiumbatterier kom på markedet for noen få år siden. Hvilke fordeler har litiumbatterier? Det er ikke riktig at de koster lite. De er ganske dyr. De kan lades opp igjen. Ja, noen nyere litiumbatterier kan lades opp igjen. Men de fleste kan ikke lades opp igjen, så den er heller ikke riktig. De har stor spenning, den er riktig. De tar liten plass, det er også riktig. Og de er ganske lett. Den siste er ikke riktig. De inneholder ikke skadelige eller miljøfarlige stoffer, for det gjør de. Så det var svaret på den. Hvorfor fikk man ikke til å lage litiumbatteriene tidligere? Det som er riktig her er at litiummetallet eksploderer i kontakt med vann. Litium står i gruppe 1 i periodesystemet, og det er jo den samme gruppa som natrium står i. Så hvis man hiver en liten bit med litium i vann, så vil den ta fyr og eksplodere. Eller kan eksplodere hvis den er stor nok. Så det var veldig vanskelig å lage til en løsning som man kunne bruke som elektrolytt for et batteri med litium. Men da man fant frem til en elektrolytt som litium tålte, da kom produksjonen av litiumbatteriene i gang. Så svaret her at problemet var at litium eksploderer i kontakt med vann. Og de batteriene man hadde laget til da, hadde en elektrolytt, altså væske i seg, som var vannbasert. Mens litiumbatteriene har en elektrolytt i seg som ikke er vannbasert. Neste. Hvilket naturfenomen kommer av en voldsom utladning av elektrisk spenning? Og det er lyn. Neste. Hva het mannen som lagde verdens første batteri? Ja, det står i rammeteksten på side 111. Der har du også et bilde av det som foregikk. Han som lagde verdens første batteri. Da ser vi bort fra de her som holdt på i Midtøsten for tusenvis av år siden og lagde primitive batterier. Den første mannen var han Alessandro Volta. Han oppdaget at hvis man la to metallplater inntil hverandre og hadde dem i munnen, så begynte det å smake salt. Og det antok han kom av at de to platene lagde strøm. Så på en måte så etterlignet han det som foregikk i munnen da han lagde det første batteriet. Han brukte sølvplater og sinkplater i batteriet sitt, og dem la han oppå hverandre med en pappbit som han hadde dyppet i saltvann mellom hver plate. Så den der pappbiten med saltvann, den etterlignet på en måte tunga i munnen. For det han hadde gjort, det var å legge den ene metallet oppå tunga og det andre metallet under tunga. Det var da han opplevde den elektrisiteten. Og han fikk det da til å virke, og så seriekoblet han de her platene ved å legge dem lag på lag oppover sånn her. Sånn. Først sink, så sink, så sølv, hele veien oppover. Og da fikk han et sterkere batteri, så han var også den første som
seriekoblet batterier for å oppnå mer spenning. Mens riktig svar på denne oppgaven Alessandro Volta. Han oppfant batteriet. Han oppdaget også en gass som heter metan. Det første batteriet i verden bestod av tre av disse tingene. Hvilke? Jeg snakket litt om det på forrige spørsmål. Han Volta brukte sølvplater, han brukte sinkplater, han brukte saltvann. Sorry. Men ikke noen av de andre tingene her. Og så brukte han da pappplater, og så laget han til et stativ. Da. De tre der er de som er riktige. Her er det kombinasjon. Man skal koble sammen de tingene som hører sammen. Målenheten for elektrisk spenning, det er volt. Symbolet for spenning, det er V. Voltmeteret kobles parallelt med spenningskilden. Spenningen til tre 1,5 volts batterier når de seriekoblet. Når man seriekobler batterien, så kan man legge sammen volten i batterien og finne ut hvor mange volt man får til slutt. Så riktig her det 4,5 volt. Så hvis du seriekobler batterien, så får du et batteri med høyere volt, altså større spenning. Du lager på en måte sterkere batteri når du seriekobler. Spenningen til 3 1,5 volts batterier når de parallellkoblet. Hvis du parallellkobler batteriene, så øker ikke spenningen, så det fortsatt 1,5 volt. Spenningen i stikkontakten i et hus i Norge og i de fleste landene i Europa er det 230 volt. Spenningen i høyspentledninger i Norge 400 000 volt. Det er riktig svar her. Hvorfor er det nødvendig at strømmen skal ha høy spenning når den skal ledes langt av sted gjennom ledninger? Når vi sender strømmen gjennom ledninger, hvorfor er det nødvendig at strømmen da har høy spenning? Det riktige svaret er at energitapet blir mindre. Man kunne jo tenkt seg at den siste her også var riktig. Da går elektronene raskere gjennom ledningene. Men fra før så vet vi jo at elektronene går jo veldig sakte gjennom ledninger uansett. På en måte er det riktig, men ikke helt riktig. Det som er riktig er at man sender flere elektroner per sekund gjennom ledningene når spenningen er veldig høy. Så derfor bruker man også veldig tjukke ledninger når man sender strømmen gjennom, og de ledningene kalles for høyspente ledninger. Men den viktigste grunnen til at man øker spenningen, det er for at man skal ha et mindre energitap. Så det svaret her. Spørsmål 14. Hvilket av koblingsskjemaene under viser hvordan et voltmeter skal kobles inn i strømkretsen? Et voltmeter skal alltid parallellkobles med strømkretsen, så det skal ikke stå som lyspæra i kretsen. Det skal på en måte stå ved siden av kretsen. Så kretsen skal liksom få lov å jobbe selv, og så skal du koble inn voltmeter og så måle hva som foregår i kretsen. Det skal ikke være en del av kretsen. Det skal være parallellkoblet med kretsen. Så det riktige her, det er bilde nummer 2. Neste, som er siste spørsmålet. Her er oppgaven hentet fra boka, en av oppgavene bak i boka. Velg riktige ord fra voksne, slik at teksten blir korrekt. I en strømkrets kan vi måle spenninger. Og da ser vi at vi måler spenningen over en lyspære. Altså over. Vi måler jo på begge sider. Og strømmen gjennom pæra.
strømmen må gå gjennom pæra, altså. Men spenningen den ligger over pæra. Hvis det er flere ulike lyspærer, altså forskjellige lyspærer, som er koblet i serie, sånn som her, så er strømmen gjennom alle pærene lik. Strømmen er jo lik overalt i en seriekoblet krets. Mens spenningen over hver av pærene er forskjellig. Så for hver pære så er det forskjellig spenningsfall. Spenningen faller hver gang den går gjennom en lyspære, og siden disse lyspærene alle sammen er forskjellige, så vil spenningsfallet over den første lyspæra være forskjellig fra det som er i de andre. Så hver pære er det forskjellig spenningsfall. Og det var hele testen. Jeg håper det gikk bra.